football trade fredag i dag, og vise omsorg til de barna med kreft, som gjør når vi tar på en drakk til dem. Opplevelsen. Og fantastisk. Fans av fulle tribuner. Dritkult. Jeg koste meg, men når vi fikk det røde kortet, så ble det sånn... Og danset foran Kanari-fansa. Beste. Beste som har skjedd. Jeg føler det var bra. Bare å fortsette. Så vi spilte de første halvtime min, med 11 mann på banen. Men da tror jeg alle lag bør passe oss, for om vi spiller sånn her, så kommer vi til å ta poeng. Rosenborg, være tålmodig, spille som om vi spilte mot Lillestrøm. Ja. Så sette kassa da. Du har skåret på Lekkendal før, du? Ja, det har jeg faktisk. Det har jeg også.